Georg, jeg har lyst på en Tikka T3 i 223. Også med en ATN sånn Excite på, også en Leopold kikkert. Så jeg kan bytte. Også en demper, en fornuftig. Nå har jeg brukt ATEC mye, da. Jeg fornøyd med det. Har du dette på lager, tror du, eller? Det må vi se på, men det regner jeg med. Ja. Og gutten er på verste, som vi kan få... Ja, så du fikser det nå? Ja. Ja, det er genialt. Hørte det i hvert fall. Det er genialt, ja. Men da er det litt hvilken hikker som du skal ha, da. Det er den... En sånn en, funker ikke den bra? Jeg har jo prøvd den andre litt, jeg er veldig fornøyd med den. Og det her er jo primært til revejakt, eller som, ja, mindre vilt da. Ja, den er jo god i skommingen. Eventuelt rådyr, ja. Og filmer, så det er jo kjekt for deg. Ja, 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 det er det. Det er genialt, det. Og det, jeg er ikke noe glad i masse parallaks, eller minst mulig knapper og styr og stak. Ja. Også at det er skarpt bare du tar det opp. Det her er jo litt mer jobbing da. Ja, det må du være interessert. Ja, det må du faktisk. Ja, ja. Nei, men det skal gå bra, det jo. Der hadde du børsa, ja, kult. Ja, ja, ja. Tikka 223. Det går litt tikkar hos dere. Litt for mye. Ja, ja, ja. Det er god rifle. Ja, det er det. Jeg har jo hatt tikka før, og så har jeg flere kompiser som har det, og de går jo så bra. Og så har jeg hatt lyst på å ha en 223 til rev og sånn, altså. Ja. Det er genialt kaliber. Ja. Litt mindre vilt, sånn, så... Nei, men det er bra det. Ja. Vil du ta den med opp på verksted, da? Jeg kan gjøre det, og ja. Og avtale med deg. Kan du kjøpe en tikka? Da har jeg kjøpt meg tikka, ja. Kan du ta en tikka? Helt rått. Ja. Ja, men det er supert. Morgen, Fredrik. Hallo, Kristoffer. Hva tror du om den her? Jeg har med en Tikka. Det er en god børse, det. Ja. Tikka T3, og så har jeg den kikkerten her, og da... Jeg tenkte jo å ha på en demper. Ja. Synes du vi burde kappa løpet litt? Jeg tenker at vi kappa løpet på sånn rundt 47 cm. Ja, ja. Og så setter vi på en ATEC-demper. Ja. Så blir det en ypperlig pakket revjakt. Ja, det er det jeg har tenkt, skjønner du. Prøve å skyte litt rev. Ja, ja. Men det synes jeg vi skal gjøre. Ja, moro. Da har du gjort det, ja. Da var pipa ferdig en gang. Ja. Er det sånn, gjør dere det her vanligvis på drop-in, hvis en kunde kommer og... Veldig ofte så gjør vi dette her på drop-in for kunder, ja. Men det er også mulig å sende inn børsa til oss. Ja, ja, ja. Dere gjør begge deler. Jeg er jo den der utålmodige typen, så jeg synes jo det er kjempedeilig nå å kunne få med meg børsa og gå samme dagen, kan du si. Ja, det synes jeg er helt topp. Og så er det jo tre børsemakere da, så da får dere jo gjort litt. Vi er tre børsemakere her, og vi gjør stort sett alt av jobb her. Mm. Vi gjenger, vi bedder, vi lager støtbare kolber. Og, ja. Det har dere jo gjort på meg før, det er jeg veldig fornøyd med, på både blaser og sauer. Og, ja. Så da får vi sette den sammen, og så får vi få på en kikkert her. Ja. Da begynner det å nærme seg noe, Fredrik. Da begynner det å nærme seg. Ja. Da har vi fått på lyddemper, vi har fått på justerbar kolbe, og vi har fått satt på kikkert. Ja, og alt mens jeg har ventet, det har jeg sansen for. Det har jeg sansen for. Kunne... Så, nå er det egentlig bare innskytinga igjen. Altså. Ja. Og det er jo veldig lettvint også, da, med den kikkerten der. Ja. Det er... Og det gleder jeg meg til å prøve 223 nå. Ja. Det tror jeg medisinen Mikkel ikke kan like. Ja, det tror jeg på. Da har jeg kommet meg hjem samme dagen som jeg har vært og handlet. Nå skal jeg skyte inn min nye Tikka T3 med en ATN Excite og ATEC demper. Og så bruker jeg Hornady kuler her da. Sånn, da er riflet ferdig innskutt, og den går prikk i, og
jeg klar for revejakta nå, og jeg synes jo det genialt å kunne gå inn i en våpenbutikk som Jakt og Friluft og bestille en sånn rigg, og så fikser dem montering av kikkert, lyddemper og justerbar kinnstøtte mens jeg venter. Det synes jeg faktisk helt topp.